Det her også en ikonisk scene som jeg ville gjenskape. Det det andre dioramaet som jeg lagde. Og jeg ville jo gjerne lage en scene fra Exorcisten, som jeg synes en veldig bra film. Jeg jo utrolig glad I skrekkfilm. Så da ville jeg altså lage det her besatte barnet, som... Ja, den musen da, som egentlig rollen han spiller seg, Max von Sydow, så det han og hans hjelper som kommet for å bedrive litt sånn demonutdrivelse. Så det jo holy water og litt bibler og litt på gang her. Nå har jeg latt alle som tilhører kirker og slikt, de har jeg utstyrt med røde øyne, det vil man se I flere av scenene mine. Jeg bare synes det passer veldig godt. Og jeg har jo prøvd å gjenskape den senga som I filmen, med sånn polstring og sånn, fordi det går jo veldig voldsomt for seg når man besatt. Og man ser jo skuffene som blåst åpne, og ting velter ut. Og så har jeg lagd en del kunstverker til veggen til han her, lille fyren. Og jeg malte den tapetstripa med de dansende musene. Den jeg også pyntet opp med der. Så litt leketøy og sånt som står bak senga. Og den der vaskemygga og den servanten som jeg laget I leire og malt I sånn gammelt klassisk mønster. Så nei, det en scene som jeg personlig veldig glad I. Og jeg liker jo å lage en homage til noen av mine favorittfilmer, så det her jo den andre som en slik.